Velkommen til Politikkpodden. Dette er Jonas Stava. I dag så skal jeg reflektere litt rundt dette med covid og det med vaksiner. Målet mitt med denne episoden er ikke å ta en posisjon hverken i for eller imot vaksiner. Men poenget er å løfte frem informasjon som ikke alltid kommer frem til lyset. Målet med denne episoden er ikke å finne alle de rette svarene, men heller prøve å løfte frem informasjon som ikke alltid blir løftet frem, og stiller de rette spørsmålene. Igjen, jeg har ikke noen posisjon her om du bør eller ikke bør ta vaksinen. Men jeg mener derimot at en må ha lov til å diskutere argumenter for og imot vaksiner. En må også ha lov til å løfte frem stemmer som ikke er politisk korrekte. Og så kan en gjøre seg opp sin egen mening rundt dette med vaksiner. I utgangspunktet så har ikke jeg noen mening om for hva folk bør gjøre med disse tingene. Jeg mener derimot at ingen bør tvangsvaksineres. Og jeg klarer heller ikke å se noen gode argumenter for at barn bør vaksineres. Men dette er ting som vi skal diskutere og gå inn i. Og forhåpentligvis så vil vi i det minste være i stand til å stille mer kritiske spørsmål og ha mer informasjon til å ta bedre avgjørelser rundt disse tingene. Det første jeg vil nevne er at en bør ha lov til å ha en diskusjon rundt vaksiner. Og det er folk her som er kritiske rundt denne utviklingen, som ofte har blitt veldig dårlig behandlet av mediene. Kanskje ikke alltid, men likevel svært ofte. Den første personen da er professor Ehud Simron, som er store israelske stjerner med dette med immunitet. Dette er altså Israel som er et av de fremste landene i teknologi og i medisin, og har kommet langt innenfor denne utviklingen. Det er et av verdens mest vaksinerte land. Denne mannen da er igjen en av de største ekspertene i Israel, en veldig kjente forsker i store stjerner der borte. Han kritiserer regjeringen og sier at viruset ikke kan bekjempes. Covid-politikken, sier han, har vært katastrofal og handler om kontroll og makt. Han angriper regjeringen for nedstengningene, restriksjonene og vaksinemandatene, og for å ignorere vitenskapelige fakta, og forandre lovene, altså ikke forandre lovene etter denne faktaen. Regjeringen i verden har gjort tonnevis av feil, og ifølge denne forskeren så har de ikke innrømt nesten noe som helst. Så han gikk veldig hardt til verks i en artikkel mot regjeringen og regjeringen. I regjeringene i verden, altså Israel og resten av verden. Det andre jeg vil si er at det er en declaration som ble skrevet, The Barrington Declaration. I 2020 så var det et dokument som ble skrevet av Santrepa Gupta fra Universitetet på Oxford, Jay Bhattacharya på Stanford University og Martin Kulldorff på Harvard University, som er altså tre veldig kjente universiteter. Og han så skrev dette da, kalte da denne nedstengningene veldig destruktive, og mente at de burde blitt avsluttet. Masse leger rundt omkring i verden da, skrev unna på denne Barrington Declaration. Og de mener da at nedstengningene var rett og slett destruktive, og ikke oppbyggelige på noe så helst vis. Igjen, det var kun leger da, som stod bak disse tingene. Den tredje personen som jeg vil løfte frem er Peter McCulloch da, som er en hjerteekspert og en redaktør av medisinske journaler, og utifra det jeg har lest i hvert fall, er den aller mest, om ikke den mest publiserte legen i sitt felt i historien. Han har altså, ja, han er veldig, veldig, veldig kjent innenfor sitt felt, og spesielt dette, hvordan alle disse tingene påvirker hjertet. Han sier at pandemien er planlagt, vaksinene er eksperimenter, og folk som har fått covid er immune, og vaksinene dreper da tusenvis av vi mennesker. Han kommer kanskje med ganske direkte og konkrete påstander, og denne mannen da er meget, meget, meget dyktig innenfor sitt felt, og advarer da mot mye av de tingene som skjer rundt disse tingene. Den neste personen da er Dr. Robert Malone. Han eier 9 patenter for skapelsen av mRNA-vaksinen, teknologien, og han oppfinner den av teknologien. Han sier blant annet at vaksinen er eksperimentell, og ineffektive. Naturlig immunitet er bedre da, ifølge Malone, og vaksinene har negative bivirkninger. Han ble kastet ut av Twitter og ble kalt konspirasjonsteoretiker.
Dette er altså en mann da som ble nesten som en Galileo da i vaksineteknologi. Altså det er Galileo da var for mye andre ting, og blant annet da synet da på at jorden gikk rundt solen. Denne mannen har jo sikkert hatt en lignende effekt på vaksineteknologien. Med andre ord da, denne mannen vet kanskje mer om dette evnet enn nesten noen andre da som lever. Men dette er altså en mann da som er en konspirasjonsteoretiker. Det blir litt sånn at Einstein blir kastet ut av fysikken. Noe som hadde da vært veldig morsomt egentlig, og litt ironisk, og spesielt da når du kaller det konspirasjonsteoretiker. Det neste er da at et nytt studie fra John Hopkins University i USA mener at nedstengningen har et liten effekt. John Hopkins Universitetet da er et medisinsk universitet som er et av verdens mest kjente da, og har en veldig stor anerkjennelse. Den neste personen er Dr. Sukrit Bakadi, som er en pensjonert mikrobiolog, som er spesialist på bakterier. Han skrev 300 artikler om bakterier, immunitet og mer. Han har vunnet mange priser for sitt arbeid, da, og er da en tysk lege da, med en veldig, veldig, veldig relevant bakgrunn for å si disse tingene. Han mener at immunitet er bedre, og at vaksinene da, er farlige, og har publisert en bok om disse tingene. Den neste personen da er Harvey Ritz, som da er professor i medisin på Harvard University. Harvard University er en av verdens beste universiteter, og han mener at vaksinene da er gode da for noen som er utsatt, og barn bør ikke vaksineres, sier han. Hydroxychloroquine og zinc og ivermectin burde blitt brukt da før vaksinene ble klar, og det kunne berge fra 80.000 til 100.000 liv. Altså igjen, disse legemidlene da, som er veldig billige, hydroxychloroquine, zinc og ivermectin, er legemidler da, som er veldig billige, som er lett tilgjengelige, som kunne bli brukt da, før vaksinene ble klar. Og han mener at de store farmasøytiske industrien da, har vel egentlig vært med og egentlig ikke brutt seg da, om flere hundre tusen folk har dødd. Som et resultat over at de ikke ville da, selge billige legemidler. De tjente altså mye mindre penger på disse legemidlene. Vaksinene er mye mer verdifulle, og pengene kommer inn. Jeg har også vært i USA, og har truffet enormt mye folk den siste tiden. Det er ikke så alt for lenge siden jeg kom tilbake. Jeg treffet mange leger, mange forskere, og jeg bodde faktisk i Philadelphia, som er en veldig kjent plass da, for medisinsk forskning, og veldig mange gode universiteter på forhold til medisin, og sykehus som er veldig kjente. I min reise da, i Amerika, så treffet jeg da mange leger og andre. Og jeg skal dele noen kort historier for det jeg snakket med. En lege på et kjent sykehus i Philadelphia, da, han sa til meg at folk har gått amok. De har stoppet å tenke klart. Og han sier som lege, da, som jobber som lege i årene så, har ikke snøring på hva som er sant lenger. Medisinske forskningen er blitt korrupte, ifølge han. Han jobber med dette her hver dag. Jobben hans er jo å hente inn medisinsk informasjon og levere rett diagnose. Men når det kommer til covid-san, så har det er noe helt sprøtt som foregår da. For folk er sluttet å bruke rasjonalitet og tenke klart rundt disse tingene. Der er en annen som jeg snakket med, som jobber for et farmasøytisk selskap da, som driver på med dette med vaksiner. Og han sa at vaksinen er ikke testet ordentlig, og han hadde aldri anbefalt vaksinene. Han mener at dette er helt sprøtt at de har fått dette gjennom. Han er en mann som jobber med dette som en forsker. Utenom det så var det en annen lege som var ganske høyt oppe. Han er akkurat pensjonert i Philadelphia, og han sa at en god venn av oss. Og han sa at dette handler om politikk, det handler om makt, det har ingenting med forskning og medisin å gjøre da, tilfølge han. Og jobbet vel i 30-40 år som kirurg og lege. I Norge så har vi en overlege som heter Halvor Næss, som er nevrolog da, og han mener at koronaviruset da ikke er så mye farligere enn influensa. Målet mitt her er ikke å kritisere vaksinene, og igjen, jeg argumenterer hverken for eller mot vaksiner, og igjen, jeg har ikke alle svarene på disse tingene. Men jeg tenkte i hvert fall som en balanse til debatten, bør en ikke ta såpass alvorlige røster, i det minste høre på dem, studere dem, lese hva de sier, høre på intervjuene deres. Kanskje de tar feil, kanskje de tar rett, har rett til dette, det vil jo fremtiden vise seg sannsynligvis.
Men jeg tenker det minste for å få balanse i debatten, så må en i det minste tenke, kan det være at disse folkene som er villige til å ødelegge sitt eget rykte, i noen tilfeller mister jobbene sine, og blir kastet ut av Twitter og blir kalt konspirasjonsteoretikere, kan det være at de har noen relevante og viktige poeng? At det er fagfolk som er eksperter i sine felt, og noe av de aller beste i sine felt. Jeg vet ikke svaret på spørsmålet, men jeg tenkte likevel at det er viktig å spørre spørsmålet. Og den andre delen her er det at jeg vil gå inn på noen av de kritiske spørsmålene. Disse kritiske spørsmålene er ikke ment å gi de rette svarene, men heller å få oss til å tenke litt kritisk gjennom ting. Nummer 1. CDC, da, som gir råd om vaksiner, som har vært ansvarlige for disse tingene, mener at det finnes pregnant people. Dette kan du finne på hjemmesiden deres. Kan vi stole på en organisasjon som mener at menn kan føde barn? Med andre ord da, hvis CDC da mener at menn kan føde barn, noe de da mener hvis de bruker ordet pregnant people. Det er ikke pregnant people, det er pregnant women. Altså det er gravide kvinner, det er ikke gravide folk. Dette vet jo CDC innerst inne, men de er blitt så sterkt politiserte at de skriver da at menn kan føde barn. Det er det du gjør når du sier at det er pregnant people. Det er en uengåelig konklusjon utifra de årene satt sammen. Menn kan føde barn, men stol på min vitenskap om vaksiner. Hvis du ikke vet at menn ikke kan føde barn, kan du da vite og gi råd om andre ting som er mer kompliserte. Jeg tror ikke det er mangel på kunnskap og for forståelse. Jeg tror CDC vet meget godt at menn ikke kan føde barn. Men jeg tror de er blitt så sterkt politiserte, som mye av samfunnet ellers, at de sier ting som de vet ikke er sant for å score politiske og ideologiske poeng. Men hvis kjønnsideologien da er kommet inn i CDC, og de ikke engang vet forskjell mellom kjønnene, og ikke vil innrømme hva forskjellen mellom kjønnene er, bør vi da stole på vaksinekunnskapen deres? Kanskje, kanskje ikke. Jeg vet ikke. Nummer 2. Medisin ifølge Sally Satel da, er blitt sterkt politisert. Dette er jo da en forsker da, og en dame da, som skriver artikler på Quillette. Da. Quillette er en webside eller nettaviser da, som faktisk er veldig pro-vaksine. Veldig pro-vaksine. Og denne artiklen ble publisert. Og denne journalisten da, eller den personen som skriver, som da har en forskningsbakgrunn, sier at leger protesterte midt i nedstengningene for BLM, men ingen andre saker. Det var altså lov til å protestere. Det var hele 1200 leger som signerte et brev, der altså de skrev dette for John Hopkins School of Public Health, som er veldig kjent da, medisinsk forskningsfakultet. Når George Floyd da i Amerika, når han dør, noe så var jo en tragisk ting når en mann dør på den måten, men på grunn av at han dør da, så hadde de lov til å protestere, til tross for resten av samfunnet var nedstengt, og alle andre måtte være inne, men hvis du gjorde det på vegne av George Floyd, da hadde du lov til å protestere. Så med andre ord, hvis det er de rette sakene, så har det ikke noe å si om det er et virus som sprer seg i samfunnet, og at du er med og bidrar til spredning av viruset, så lenge du jobber for de rette sakene. Dette er tragisk. Det hadde ikke vært så tragisk hvis det hadde vært politimenn eller brandfolk som hadde sagt disse tingene. Det hadde vært problematisk da også. Men det er leger. Legens oppgave er først og fremst å hjelpe helsa og forhindre spredning og smitte til individer og til befolkningen. Når leger er så sterkt politiserte at de setter de politiske sakene sine protester foran helsa til folk, da bør en bli bekymret. Om folk har evnen til å tenke rett og klart. De setter politikken foran alt annet. Nummer 3. CDC innrømmer at bomullmasker ikke fungerte så bra, og mange studier viser faktisk at disse maskene ikke er effektive. Jeg skal ikke si at folk bør eller ikke bruke masker. Jeg bruker selv ofte masker faktisk for å ta hensyn til andre folk. Så jeg mener ikke nødvendigvis at det er galt, men er det effektivt? Mye tyder på at det er i det minste usikkerhet på om det faktisk er effektivt. Nummer 4. I New York så tvangsvaksineres barn.
Hvorfor i all verden er vi nødt til å vaksinere barn? Det er noe helt annet å vaksinere eldre folk, og gjerne folk som er kanskje over 30 til og med, og andre ting, og folk som er overvektige, folk som har dårlig helse. Altså, det er mange spørsmål som jeg kan stille hvem som bør vaksineres. Men barn dør ikke av covid. Det er noen ytterst få tilfeller der barn har dødd av covid, og de tilfellene er sannsynligvis tilfeller der folk har underliggende sykdommer. Hvorfor vaksinere en barn? Jeg ser ikke noen argumenter for det. Det neste spørsmålet er, hvorfor er barn som er immune nærmest mot viruset redde for å få covid? Jeg tror for barn som er livredde for å få covid. Barn som går rundt og frykter forkjølelser, influenser, feber. Kan du tenke deg det? Hva er forskjellen egentlig for et barn å få en sterke feber, sterke influensa og få covid? Sannsynligvis ingenting. Tenk om et barn skal begynne å gå rundt og frykte det å bli syk, og frykte bakterier. Det kan ikke være mentalt sunt for et barn om at det bekymrer seg for de tingene. Og barn bekymrer seg for disse tingene, og er blitt redde da for et virus på grunn av foreldrene. Hysteriske foreldre produserer ofte hysteriske barn. Barnet vet ikke bedre. La barn få lov til å leve og nyte livet sitt, og ikke være bekymret for karies og baktus. Det neste spørsmålet er, hvorfor ble avromektin, hydroksyklorokin og sink ikke ble brukt? Kan det være at disse midlene som har vært veldig effektive før vaksinen kom ut, at de er ekstremt billige? Det er ikke noe farmasøytisk industri som tjener masse penger på disse tingene, og dermed så ble det ikke markedsført. Et annet spørsmål er, hvorfor vaksinerer folk som har hatt covid? Naturlig immunitet er vist å være like bra, mye bedre enn vaksinen. Hvorfor skal en vaksinere folk som har hatt covid? Og kanskje et annet spørsmål å spørre er, hvorfor forandrer vi ikke fartsgrense for å berge liv? Reduserer du fartsgrensen ned til 5 km i timen, så berger du tusenvis av liv. Om ikke på verdensbasis, millioner av viser vi liv. Du vil berge mye mer liv enn du vil av å berge covid. Hvis den forbyr alkohol, så vil den berge en hel høy med liv. Folk vil drikke mindre, være mindre voldelige, mindre kriminalitet, drap. Altså, alkohol bærer med seg veldig mye av de negative tingene vi ser i samfunnet. Skal vi da gjøre det forbudt for folk å drikke og redusere fartsgrensen til 5 km i timen? Du hadde berget liv på å forandre på de to lovene og gjort de to tingene. Men det ville jo vært sprøtt å slutte å la folk få leve i tilfelle at det kan være noen som dør. Samfunnet hadde jo ikke fungert hvis biler kjørte 5 km i timen. Du hadde stengt ned alt, akkurat som folk har gjort med covid. Det neste spørsmålet er da, eller det er vel mer en påstand enn et spørsmål. 8 forskere da sier at influensa tar flere liv enn koronavirus i Norge, Sverige og Danmark. Dette har vært visse år da, der de mener at influensa har faktisk hatt flere liv enn koronaviruset. Hvorfor svarte vi ikke likt på influensa? Hva er det som har skjedd? Det neste spørsmålet er da, tror elitene på masker? Det er eksempler på Gary Newsom i Amerika, Nancy Pelosi for demokraterne, og til og med Erna Solberg her for Høyre, så jeg ble tatt på fasken da, uten masker sammen med andre folk. Tror politikerne på det de selv sier? Er det et sett med regler for deg, og et for resten av befolkningen? Det neste spørsmålet er da, hvorfor bryr folk seg om at andre er vaksinerte, så lenge de selv er vaksinerte? Skal vi begynne å gå rundt og bli sinte og irriterte på folk som ikke har tatt meslingvaksiner og som ikke tar ansvarlige og gode medisinske valg? Skal vi bli sinte på alkoholikeren, så nekter jeg å slutte å drikke, til tross for legen sier at du er død innen en måneds tid. Det er dumt når folk tar uansvarlige medisinske valg, men å være sinte på folk som gjør de tingene er drøyt. Bør en ikke bruke skjønn etter alder og helse når det kommer til vaksinering? Bør ikke det ha en viss rolle å spille, med tanke på at alder og helse påvirker jo alle andre medisinske avgjørelser som en tar?
Jeg vil avslutte i stor grad å gå litt inn på dette med hatet mot det uvaksinerte. Det er noe ytterst religiøst over disse tingene. Men i motsetning til kristendommen, da, der nestkjærlighet, der en faktisk skal elske folk som er annerledes enn en selv, så er det da motsatt med dette her. Det som er vaksinerte da blir fortalt at de skal hate det uvaksinerte. Å hate mennesker som en selv mener tar et uansvarlig medisinsk avgjørelse, hører ikke hjemme i den siviliserte verden. Hadde det ikke vært bedre å vise folk kjærlighet og sagt, jeg er så glad i deg, jeg bryr meg om deg, og derfor vil jeg at du skal vaksineres. Hvis du oppriktig tror på at dette er den beste løsningen, er det ikke bedre da heller å vise folk kjærlighet. Videre så er det det at en må se på dette med å frykte Gud og frykte alt annet. Folk er blitt livredde for døden og har utviklet da hysteriske holdninger rundt disse tingene. Når en ikke frykter Gud, så begynner en å frykte alt annet. Og frykten for da, ja, karies og bakterier og et virus er blitt mye større da enn frykten for Gud. Videre så ser vi at vi har avvist Gud, og forståelsen av at den rasjonelle Gud har skapt en rasjonell verden som vi kan utforske fordi vi er skapt i hans bilde. Vi forholder oss ikke til verden på en rasjonell måte lenger. Denne avvisningen av dette gjør at vi får ikke rasjonalitet, men vi får hysteri. En annen ting er det at skillet mellom sekulært og helligt eksisterer ikke lenger. Michael Knowles sa noe veldig smart, som er at alt er blitt politisk unntatt politikken. Så politikken nå er blitt sakralisert og blitt en autoritet i seg selv, og det er nesten ingenting som kan utfordre den politiske autoriteten. Den er blitt som en religion. Dette minnes svært, svært, svært mye om en helsereligion som blir sanksjonert av en guddommelig stat. Vaksinen er ikke vår frelse. Den kan være god avhengig av situasjon, helse og alt annet, uavhengig av hva du mener om vaksinen eller ei, så om du mener det er en god eller dårlig ting. Det er uansett ikke frelsen vår. Og når vi avviser nattverden da, som vi tar da, som et offer der Kristus blod dekker oss til, så virker det for mange folk tror at vi trenger ikke Jesus' blod for å dekke oss til lenger, for å forløse oss ifra synd, men vi må bli dekket til av vaksinen. Vaksinen har fått en religiøs posisjon. En tror at vaksinen, når han har fått den, så er en frelst. En er frigjort fra synden og ifra dødsenglens nådestøt. Det samme er med masko, at masko er blitt som et religiøst symbol for mange. En bekjenner seg som troende, som er kristen når en går med kors i det offentlige. Noen gjør det da, jeg gjør det ikke, men en del andre folk gjør det. Og når en da tar del i blodet til Kristus da, og har dette korset, så viser en da at synden er blitt tilgitt, og en setter liten da til den korsfestet Kristus. Masko er blitt som et religiøst symbol, der en i stor grad da er blitt dekket til da, av denne masken på samme måte som en er dekket av den vaksinen. I andre Mosebok da, så går dødsengelen forbi Israels hus da, og på grunn av at de har tatt da, lammet og malt det på dørstokken. Men engelen går ikke forbi den første fødte da, av Egypts hus, for der er det ikke blod på dørstokken, og dermed så går dødsenglen inn, og den første fødte da dør. En er altså ikke dekket av blodet til Kristus, og av blodet til lammet da der. Dermed da, så kan en ikke leve. Likt er det med dette masken og med denne vaksinen. En må dekkes til da, av noe som for mange da vil ha nesten som en funksjon der Jesus' blod har for kristne. En må dekkes til, sånn at dødsenglen går forbi, og en da får lov til å leve. Det burde vært åpenbart at det er mye makt og penger involvert i disse vaksinene. Noen har tjent seg styrtrike på vaksiner. Ingen tjener penger på naturlig immunitet. Å vaksinere barn må være et av de groveste eksemplene på grådighet som jeg har kjent til, i hvert fall i moderne tid. De store farmasøytiske bedriftene tjener formuer jo flere som vaksinerer seg, og jo oftere de vaksinerer seg. Kan det være at makt og penger
faktisk er det som står bak disse tingene. Vi vet at mye av verden har blitt styrt av makt og penger, og at de to motivene egentlig forklarer mye av verdenshistorien. Har mennesket forandret seg så mye at folk ikke er villige lenger til å gjøre de samme tingene som de har gjort i hele menneskets historie? Jeg vet ikke. Jeg vet derimot at en bør reflektere rundt disse tingene. En bør stille kritiske spørsmål. En bør lytte til stemmer som en er uenige med. Og så kan en gjøre seg opp sin egen mening om hva en mener rett og hva en mener galt. Uansett så håper jeg i hvert fall at disse refleksjonene rundt covid og vaksiner var til hjelp, og at det ville være i hvert fall noen nyttige innspill og noen nyttige refleksjoner, så får en til å tenke litt nytt rundt disse tingene. Og om jeg ikke har funnet alle svarene, så håper jeg i det minste at jeg har fått folk til å tenke litt, og fått folk til å tenke og stille kritiske spørsmål. Det var alt for i dag. Vi snakkes neste gang.